Si meg hvor du bor, og så skal jeg si deg hvem du er. Dette er et foredrag om adresser i Folkeregisteret, og det har vi jobbet mye med i flere år nå, og vi er stolte over det vi har oppnådd så langt. Nå var Torbjørn inne på det allerede, men i Folkeregisteret så har vi veldig mange livsfaser som vi er innom. Og i løpet av veldig mange av de livsfasene så registrerer vi adresser. Fordi at personer typisk bytter adresse i disse sammenhengene. Så når et barn blir født, så får den en adresse hos mor og far. Og når noen flytter inn til landet, så får de en adresse i Norge. Mange flytter fra en bostedsadresse til en annen. Og når noen dør, så skal de miste adressen sin. Vi har flere andre tjenester også, men det var liksom noen eksempler på når det er aktuelt for oss å registrere nye adresser. Det som er spesielt med bostedsadressen, det er at det er knyttet mye plikter og rettigheter til hvor du bor. Og det er derfor Skatteetaten og Folkeregisteret spesielt er helt veldig opptatt av akkurat bostedsadressen. Det er det viktigste vi har av adresser. For de pliktene og rettighetene er typisk hvor du skal betale skatt, hvor du skal få lov å stemme, og hvilke helsetjenester du kan motta på hvilke steder. Så er det mange andre rettigheter også, og det er type hvor man skal gå på skole, hvor man skal gå i barnehage, og sånne type ting. Og derfor så er vi så opptatt av bostedet. I det gamle folkeregisteret så hadde vi to adresser. Og det var bostedsadressen, og så hadde du en postadresse. Og den postadressen var stort sett i Norge, men noen har også postadresse i utlandet. I det nye folkeregisteret nå så legger vi til rette for fire adresser. Og det er fortsatt bostedet, og så er det noe nytt som heter oppholdsadresse, som jeg øyeblikkelig skal forklare. Så har du en postadresse i Norge, og så har du en postadresse i utlandet. Og det er ikke sånn at alle trenger å ha alt, men dette er mulighetsrommet. I tillegg så kan borger selv få lov å fortelle hvor han helst vil ha posten sin. Så han kan ha fire adresser, og så kan han si at i sommerhalvåret da vil jeg ha posten min til min postadresse i Norge. Men når jeg reiser til Spania hele vinteren, da vil jeg ha posten min til min adresse i Spania. Og hva er så en oppholdsadresse da? Jo, litt folkelig så kan vi si at det er adressen der du oppholder deg til vanlig, men som du ikke er bosatt på. Og typiske eksempler er jo en pendleradresse. At jeg oppholder meg som regel i Oslo, fordi at jeg har en jobb i Oslo. Men så har jeg kanskje en gård på Gjøvik. Og det er der familien min kommer fra, det er der jeg føler at jeg har tilknytning til. Da har du bosted på Gjøvik, og så har du en pendleradresse, en oppholdsadresse, som er i Oslo. Enkelte personer i Norge blir beordret til utlandet. Og det kan være militære oppdrag, og det kan også være en utenrikstjeneste i Brussel for eksempel. Og da er det slik at de fortsatt skal være bosatt i Norge, selv om de er beordret ut. Da har de oppholdsadresse i utlandet. Dette gjelder kun personer med F-nummer. I tillegg så er det en del folk som oppholder seg på Svalbard, og vi i daglig språk så ville sagt at de bor på Svalbard. Men det er ikke lov å være bosatt på Svalbard. Det er ikke lov å være bosatt der, og det er heller ikke lov å dø der, og du får ikke lov å føde barn der. Det er et spesielt samfunn på mange måter. Og det som skjer hvis du bor i Tromsø og flytter til Svalbard, er at du beholder adressen din i Tromsø, og så har du en oppholdsadresse i Svalbard. Selger du huset derimot, så kan du gå i dialog med Skatteetaten om hva vi skal gjøre med den bostedsadressen din. Og så er det et unntak for dette med oppholdsadresse. Og det er D-nummer. Har du D-nummer, så er du per def ikke bosatt i Norge. Og da kan du ikke ha en bostedsadresse heller. Så da er det sånn at der hvor de som har din D-nummer faktisk bor i Norge, det er deres oppholdsadresse. Så det fungerer som deres bostedsadresse egentlig. I forbindelse med det nye folkeregisteret nå, så gjør vi noe som er etterspurt fra flere av konsumentene våre. Vi strukturerer opp adressene.
Og jeg forventer ikke at dere skal huske denne strukturen jeg presenterer her, men det mer som sånn, kanskje noen vil ha foilen etterpå og se på det og sånn. Dette er hvordan folkeregisteret selv innhenter opplysninger i det nye registret. Så vi innhenter en del opplysninger, og det som er spesielt er at det nå er ett felt for vei, og ett felt for CEO-adresse, ett felt for eksempel navn på bygning, og sånne type ting. Tidligere så har dette vært tre adresselinjer, og jeg kan skrive Tåsenveien 76 1320 Stabekk på samme linje for eksempel. Eller. Ja, så det har ikke vært strukturert opp. Når vi strukturerer det opp, så gir det konsumentene muligheter til å benytte feltene på en annen måte og kombinere dem, sette dem sammen på andre måter og selv bestemme hvordan det skal se ut når man skal sette adresse på en konvolutt for eksempel. Det er spesielt relevant, tenker jeg, for utenlandsadresser, hvor mange land har ulike måter å skrive en adresse på en konvolutt. Det tar vi ikke stilling til, men vi innhenter alle opplysningene, og så tilbyr vi oss en tjeneste for å få alt ferdig definert i tre adresselinjer, hvis noen ønsker det. Ja, spørsmål? Kan du si det litt høyere? Nei, jeg kommer ikke til å snakke veldig mye om hemmelige adresser, men ja, vi har tre former for graderte opplysninger på adresser. Og det er en klientadresse som noen konsumenter har tilgang til og andre ikke har. Og så er det en fortrolig adresse, og så er det en strengt fortrolig adresse. De kommer inn som attributter på alle de fire adressene. Så du kan ha bostedsadresse som er strengt fortrolig, og så kan du ha en postadresse som er klientadresse for eksempel. Ja, jeg vet ikke om det er et godt eksempel, men på hver adressene så kan du sette en gradering. Ja, jeg har bare listet litt sånn kjapt hvilke felter vi har for de norske adressene og for de utenlandske adressene. Sånn som region bruker vi ikke selv i våre skjermbilder, men det er mulig for produsenter å sende oss region dersom de er opptatt av det. Og vi vil lagre det i registret. Ok. Ja, spørsmål? Hvorfor skillet på utenlandsk og norsk adresse? Her der har du vejnavn, nummer, bogstav i et felt, hvor i den norske var det forskellige felter. Det kan jo være i udlandet, som du siger, man siger 78, et eller andet road. Ja, det er et godt spørsmål. Og grunnen til at vi har gjort det akkurat det, altså spørsmålet var hvorfor har vi veinavn, nummer og bokstav i samme felt for utenlandsadresse, men ikke i Norge? Og det er nettopp fordi at hvis jeg skal flytte til Irland, så vet jeg rekkefølgen på nummer, veinavn og andre ting best selv. Mens hvis du får inn noe strukturert på papir, så vet ikke saksbehandler hvordan de skal punche det inn. Så akkurat de tre opplysningene varierer så mye fra land til land, at vi tror at de som skal flytte dit har større oversikt over hvilken rekkefølge dette skal gjøres i, enn saksbehandlerne på skatteetaten eller saksbehandlerne ute hos de forskjellige konsumentene våre. Forventningen er ikke at det blir strukturert vegnavn, nummer, bokstav, man kan skrive det som man vil i det feltet. Ja, så akkurat den linjen der, den kan du definere hvordan det er i det landet du skal flytte til. Ja, hvordan kan du melde adresseendring til oss? Jo, nå er det slik, eller ikke nå, men veldig snart, er det slik at hvis du melder en adresseendring til posten, så kan du huke av for at du ønsker at de adresseopplysningene også skal sendes til folkeregisteret. Og i hovedsak så tenker vi at dette er veldig relevant for de som skal flytte, altså endre bosted, men det kan også være relevant for de som bare ønsker å endre en postadresse. Så nå er det slik at du fyller ut et skjema om varig adresseendring hos posten. Varig, da tenker vi flytting. Og så kan du huke av hvis du vil, for at opplysningene skal oversendes til folkeregisteret. Da slipper du å melde to steder. Du må gi et samtykke altså, til at dette skal gå over. Du kan godt si at det vil jeg ikke, og så må du melde begge steder. Spørsmål. Ja? Kommer det koste 270 kroner? Nei, nei, og dette skjermbildet her, det som er spesielt med det skjermbildet her, er at du har bedt om å få ettersending, og det er ettersendingen hos posten som koster noe. Hvis du ikke du får gratis ettersending i to uker, og hvis du vil ha ettersending i fire måneder, så må du betale 270. Eller, dette er tjenesten hos posten. Men du kan fint gjøre dette uten å betale noe. Ja. Ja.
Nettopp. Og så sendes dette inn, og så vil du motta en melding i Altinn, hvor du får en kvittering på at du har meldt flytting i folkeregisteret. Og så er det sånn at posten er posten, og posten de er opptatt av hvilken postkasse de forskjellige personene har. Mens vi i folkeregisteret, vi er opptatt av hvilket bosted folk har. Så vi har litt forskjellige interesser i forhold til hvilke opplysninger vi ønsker å innhente. Så enkelte ganger så kan det hende at vi vil etterlyse flere opplysninger. Og da vil vi motta en melding, og så sender vi en SMS til folk, og så sier vi vi ønsker at du skal logge deg på Skatteetaten sine sider, og gi oss noen ekstra opplysninger i forbindelse med denne flyttingen. Så noen personer får flere henvendelser, eller får en ekstra henvendelse da, fra folkeregisteret her. Ja. Og så har vi laget en ny innlogget tjeneste, og den ser foreløpig slik ut. Designet vil bli litt endret etter hvert, men feltene er i hvert fall riktige. Det som er nytt er at vi har skrellet bort fire felter som vi spurte etter før, og som vi ikke lenger spør etter. Så det blir litt færre ting å opplyse om for de som vil flytte. Blant annet så spurte vi om yrke og sivilstand og arbeidsgiver dit du skal flytte og sånn før. Det spør vi ikke lenger etter. Og så får det heller være slik at hvis vi mistenker at denne flyttingen er fiktiv, at man prøver å flytte til et sted man egentlig ikke bor på, for å få noen økonomiske fordeler eller noe sånt, så får vi heller spørre om det i etterkant. Altså, da blir det en sånn kontrollsak. Så det er bra. Det vi også gjør nå er at hvis man skal melde flytting og prøver å fortelle hvilken adresse man har, så foreslår vi adressene for deg. Og dette fører til en bra kvalitetsheving på de dataene vi har. Nå er det slik at det er bare bolig og ikke godkjente boliger som kommer opp som forslag hvis du prøvde i den gamle løsningen. Men i den nye folkeregisteret vårt så kan du også skrive inn adresse til din fritidsbolig eller til noe som ikke er en bolig eller en unummerert bruksenhet, og du vil få forslag til adressen. Og det ser sånn ut. Her melder jeg min nye adresse i Norge, og jeg bør velge en kommune for å få færre treff i veien under, men jeg må ikke det. Så nå har jeg valgt kommune Bardu, og så har jeg skrevet H. Og da får jeg forslag til alle veier i Bardu som begynner på H eller har H i blant bokstavene. Så valgte jeg Høydenveien. Og da får jeg forslag til hvilke husnummer som finnes i Høydenveien og hvilke bokstaver som finnes der. Hvis jeg velger nummer 4, så er det kun et bruksenhetsnummer på den adressen, og det blir ferdig utfylt, så jeg slipper å taste det selv. Og dette tror jeg gjør at folk velger bedre, altså riktigere adresser enn de gjorde før. Og det er viktig for oss å ha god adressekvalitet. Det er også sånn at hvis det er flere bruksenheter på den adressen, som det er i Mariesvei 22, så velger jeg en etasje hvor jeg skal bo i tredje etasje, og da foreslår vi de bruksenhetene som er i tredje etasje. Og hvis ikke du vet hvilken av de du bor i, så kan du trykke på slik finner du bruksenhetsnummer. Så sjansen for å få riktig bruksenhetsnummer har nå gått opp. Hva vi trenger bruksenhetsnummer til, det skal jeg fortelle litt om senere. Ok. Nå er det slik at før jeg sender inn denne søknaden om å få flytte, så går det 15 sekunder, og så får jeg et brev i Altinn med en kvittering om at nå har du flyttet. Det er ganske fort. Og så kan det hende at meldingen jeg har sendt inn er ugyldig, eller at vi trenger flere opplysninger, og at saken må gå til manuell behandling. Da tar det lengre tid. Men går alt automatisk og alt er bra, så er det 15 sekunder. Vi tilgjengeliggjør nå også personens kretser. Så konsumenter kan gå inn og se Katrine Dannevig, ja, hvilke kretser ligger det på henne. Og når jeg snakker om kretser, da er det for eksempel hvilken krets er det når det er valg, hvilken kirkekrets er det jeg tilhører, hvilken grunnkrets tilhører huset mitt, og hvilken skole skal mine barn gå på. Spørsmålet er, hvor kjapt er de så skolekretsene på det? Har du det for alle kommuner? Det har vi, og så fort de er oppdatert i matrikkelen, så har vi de også. Det er matrikkelen som, ja nå er jeg litt ute på dyppvann, om det er Statistisk sentralbyrå eller om det er matrikkelen som er master på kretser, vet du det Arne? Endringene gjøres i matrikkelen. Ja, og når endringene er gjort i matrikkelen så får vi de.
Ja. Er det noen adressesperringskobling her også? Spørsmål om hvor du vil få opp krets for disse personene? Det er jeg usikker på. Vet du det, Arne? Strengt fortrolige adresser utleveres aldri til noen. Fortrolige adresser utleveres til offentlige, og da følger også kretssonen av opplysninger med på adressen. Fortrolige adresser, altså alle adresser inneholder en sånn informasjon. Strengt fortrolige adresser deler vi aldri med noen. Det har ikke vi lov til. Fortrolige adresser deles i hovedsak med offentlig sektor, og fortrolige adresser inneholder da informasjon om skolekrets og valgkrets. Vi har en sånn mikrofon her som vi kan bruke hvis det er noen som skriver. Vi har også fått inn noe nytt nå, som har kommet i nytt lovverk. Det heter delt bosted for barn. Og hvis denne lykkelige familien her plutselig skulle skille lag, så er det slik at disse barna de kan få delt bosted hos mor og hos far. Og det betyr at hvis skolen skal sende ut fysiske brev, for eksempel, så kan de sende både til mor og til far, og barnet får opplysninger uansett om de er hos mor eller far denne helgen. Det gjør altså en rettighet på en måte for foreldrene om at de blir mer sidestilte enn de er i dag. Likestilte, skulle jeg si. Ja, mer likestilte enn de er i dag. Det som har skjedd når vi har begynt å sette den nye moderniserte flyttemeldingen på lufta, er at siden mars så har vi mottatt over 300 000 flyttemeldinger som er ferdigbehandlet. 96% av flyttemeldingene har kommet i den nye innloggede tjenesten vår, og 4% kommer fortsatt på papir. Det vil fortsatt være en del personer som ikke er komfortable med å bruke innloggede tjenester, og en del av disse meldingene som har kommet inn er ikke faktiske flyttemeldinger, men det viser seg for eksempel å være endring av bosted på en person som er død. Og der er det kommet en ny sakstype, eller en ny måte å melde det på, som heter oppdatering av kontaktinformasjon for dødsbo. Så den er ikke egentlig en ordentlig flytting da. Vi ser at fra før vi fikk det moderniserte registret på plass, så var det 80% av flyttemeldingene som gikk til kontroll, og hvor saksbehandler måtte inn og gjøre en vurdering. Og 20% gikk automatisk. Med modernisert flyttemelding så er det nå 77% som går helt automatisk gjennom, og 23% som går ut i kontroll. 23% som går ut i kontroll betyr ikke nødvendigvis heller at de er manuelle, men for eksempel så er det slik at vi får ikke lov å behandle en flyttemelding før du faktisk har flyttet. Så hvis du sier at om 2 uker så skal jeg flytte til denne adressen, ja, da går du ut på en kontroll som sier at okay, vi må vente 2 uker med å behandle denne. Okay. Hvilke kontroller er det vi faktisk gjør på flyttemeldingen i dag? Jo, for det første så sjekker vi om flyttemeldingen er gyldig. Og det handler om at folk må signere en flyttemelding, og at folk må legge med en legitimasjon, slik at vi vet at det er den rette personen som har sendt inn flyttemeldingen. Flyttedato frem i tid, den snakket jeg akkurat om. Vi må vente til flyttingen faktisk har inntruffet, før vi kan behandle saken. Og så er det slik at hvis barn skal flytte, så må som regel både mor og far signere. Hvis hele familien flytter samlet, så kan en av de voksne melde for hele familien. Men hvis barn skal flytte alene, eller mor og barn skal flytte ut av et felles hjem, så må far signere på det. Så har vi noen kontroller knyttet til pendling. Hvis du for eksempel flytter veldig langt, så lurer vi på om du kanskje ønsker å fortelle oss at du pendler, og at du egentlig ikke skal flytte til den adressen. Da må vi spørre om det. Og det hender at vi lurer på om du faktisk skal flytte eller ikke. Og så er det, ja, nå har det blitt et felles punkt her, men det er ikke lov å flytte ut av et felles hjem. Det er ikke lov å flytte fra ektefellen din, og det er ikke lov å flytte fra barna dine. Så hvis jeg egentlig oppholder meg mest i Oslo, så får jeg ikke lov å melde flytting til Oslo hvis familien min bor på Gjøvik. Og så sjekker vi om personer som flytter har verge. Ja, der er et spørsmål. Hva med ektefeller som aldri har fått sammen? Ja, det var et veldig godt spørsmål. Er det noen som har lyst til å si noe om det? Fra folkeregistret? De som har særbo og alltid har hatt det? Jeg tror de vil gå til manuell behandling,
Og så tror jeg at en saksbehandler vil vurdere dette. Det tror jeg måten det gjøres på I dag. Jeg antar at dette vil videreføres I den nye registret. Ja. Sånn som det I dag, så vet det moderniserte folkeregisteret bare om folk har en verge eller ikke. Vi vet ikke hvem som vergen, og vi vet ikke hvilken type verge det snakk om. Og derfor så vil alle de som har verge gå til manuell kontroll akkurat nå. Men like rundt hjørnet så får vi en import fra sivilrettsforvaltningen med flere vergeopplysninger, og da kan flere av disse sakene gå helt automatisk. Og så har vi til slutt mange kontroller som går på adresser. Vi opptatt av at adressen du oppgir riktig. Så vi spør oss alltid om adressen finnes I matrikkelen, og hvis adressen ikke finnes, ja, da går den til manuell behandling, og du får avvist hvis ikke vi finner en god grunn til at vi skal få dette på plass. Vi sjekker også at bruksendesnummeret riktig. Vi sjekker at adressen en bolig, og hvis du flytter til en fritidsbolig for eksempel, så må du dokumentere at det der du skal bo, og vi skal behandle dette manuelt. Og så sjekker vi om adressen en klientadresse, og det betyr for eksempel at hvis du flytter til et sykehjem, så må saksbehandler vurdere hvorvidt du skal få en klientadresse eller ikke. Og det henger sammen om du fortsatt har en bolig. Hvis du har en ektefelle som bor I en annen bolig, da skal du ikke flytte til denne institusjonen. Da skal du ha bosted sammen med mannen din selv om du bor på sykehjem. Så dette en vurdering vi nødt til å gjøre. Det kan også være en rusavvenningsinstitusjon for eksempel. Den vil også gå til manuell behandling, og da vil vi automatisk gi klientadresse. Det samme gjelder fengsel. Ja, også dette med fortrolige og strengt fortrolige adresser. Hvis noen har fortrolige eller ja, strengt fortrolige skal alle melde I dette systemet. Hvis jeg har fortrolig adresse, så kan jeg melde at min datter skal endre bostedsadresse gjennom dette systemet, men da det spesielle saksbehandlere som vil se på saken. Vi har fått 70 000 meldinger til kontroll så langt av de 300, drøyt 300 000 sakene vi har. Og det jeg hadde lyst til å bare vise her at det som stort sett feil eller avvikende på flyttemeldingene, det stort sett at det en ugyldig flyttemelding. Man har glemt å signere eller man har glemt å legge ved legitimasjon når man sender inn meldingen. Eller så det en del som flytter ut av felles hjem, altså jeg flytter fra mannen min, og så har jeg ikke blitt separert enda for eksempel. Og så det en god del saker som dreier seg om underskrifter når barn skal flytte. Ja. Fordi at man kan jo, altså man trenger jo ikke separere seg for å kunne skille seg, ikke sant? At du tar en gang 22 ekteskapene, så det jo ekstremt at du har fått fra hverandre I 2 år for å kunne få en direkte skilsmisse. Ja, den går til kontroll, og så må en saksbehandler vurdere om folk skal få flytte ut eller ikke. Og da vil saksbehandleren antageligvis ta kontakt med den som skal flytte ut og høre hva det som ditt tilfelle. Så har man en dialog rundt det, og hvis man har gode argumenter for at man skal flytte ut, så får man flytte. Men dette kontroll, altså dette saker som gjør at vi må kontrollere litt ekstra. Men dette stort sett det som avvikende på de flyttemeldingene vi mottar. Og så det adressene. Og når det gjelder adresser så det 13 000, over 13 000 som flytter til en ugyldig adresse. Og 11 000, drøyt 11 000 som flytter til en adresse som ikke har bruksendesnummer. Så dette prøver vi da å få I orden før vi godkjenner denne flyttemeldingen. Og hvis ikke det en gyldig adresse så kan vi ikke la vedkommende flytte. Da må vedkommende ta kontakt med kommunen og få orden på adressen og bli enig med kommunen om at dette skal registreres I matrikkel før vi vil helst vil godkjenne det. Ja. De nye mulighetene da, som finnes I folkeregisteret, de nye funksjonaliteten som vi har lagt opp til, den gir også teknologiske muligheter. Og det vi mener vi oppnår nå, det at vi kan kontakte folk på riktig adresse. Fordi at adressekvaliteten går opp når vi hjelper folk å fylle ut riktig adresse, så vet vi også hvor folk bor og hvor de vil ha posten sin. Dette med bruksendesnummer som vi nå veldig opptatt av, det gjør at det også blir lettere å levere pakke på døra. Vi vet ikke lenger bare at noen bor I denne blokken, men vi vet hvilken etasje han bor I og hvilken dør fra venstre han skal ha pakken sin levert på.
Det åpner også for muligheter for at ikke bare mennesker skal levere pakker eller tjenester, men at også automatisering, altså droner eller si roboter, jeg har ikke kommet så langt enda, men at vi kan få kontakt med folk uten at vi selv er mennesker. Brukstjenestnummer er også ekstremt viktig for brann- og redningsetaten. Så hvis noen ringer og sier at man har hjerteinfarkt og bor i det huset, så er det dumt hvis brann- og redning, eller i dette tilfellet redning, da, må inn i 10 leiligheter og ringe på før de finner den pasienten som har et hjerteinfarkt. Så vi er veldig opptatt av å fortelle hvor i bygget man kan finne pasienten, og vi er veldig opptatt av å vite hvor mange som er bosatt i en bygning, og hvor i bygningen de er bosatt i forhold til brann. For å vite om det er noen som er savnet. Vi bruker den økte adressekvaliteten også til samfunnsplanlegging. SSB bruker den, og kommunen, stat og kommune bruker den mye i forhold til å planlegge hvor skoler skal legges, hvor helsetjenester skal legges, hvor skal vi ha parkeringsplasser, eller skal vi ikke ha parkeringsplasser. Og så åpner disse både adressene, men også de andre opplysningene i folkeregisteret, som relasjoner, hvor mange barn har jeg, hvor gamle er de. Det åpner for at vi kan lage tjenester som er basert både på eksakt hvor jeg bor, men også livssituasjonen jeg er i. Det betyr at vi kan presentere deg for hvilket sykehus som er ditt nærmeste sykehus, hvilken barnehage og hvilken skole som er der, hvilke helsestasjoner som er der. Renovasjon, når kommer søppelbilen? Kanskje du kan ha frokost på døra tjenester, ikke sant? Som også kan bruke folkeregisteret til å vite hvor folk bor. Og det har jeg prøvd å illustrere litt ved hjelp av Tim, som er Oslo kommune sin frontfigur. Og min side som Oslo kommune har laget, som gir deg nettopp tjenester tilpasset hvor du bor og hvem du er. Og jeg så en artikkel i Aftenposten, som fortalte at hvis vi fikk vite akkurat hvor du bor, så vet vi veldig mye om deg. For eksempel bor du på Ullevål Hageby, så er det veldig sannsynlig at du er journalist, eller at du har en høy utdannelse. For at folk flokker seg i forskjellige steder rundt omkring i byen. Så når vi vet hvor du bor, hvilke barn du har, hvor gammel du er, og sånne type ting, så vet vi så mye om personen at vi kan skreddersy løsninger og tilbud som passer for den enkelte. Og det er en sånn oppfordring til dere som sitter her i salen, og også til mange andre utviklere og kollegaer av meg, å lage tjenester som er tilpasset den enkelte, slik at man kan få opplysninger før man egentlig vet at man trenger de opplysningene. Ja, det var det jeg hadde tenkt å snakke om i dag. Er det noen som savner noen opplysninger, eller som har noen spørsmål? Da sier vi takk til Katrine.